Hallo alle sammen, og velkommen til siste episode her på Coast of Norway. Ja, da har alt gjort. 20 episoder har jagget med ralla over. Det går så fort. Så, ja, litt blandet følelser, men ganske så egentlig fornøyd med at vi skal retningen videre og over til nytt map og nye måter å spille på. Så, jeg tror neppe dagens episode i dag blir noe overstadig lang. Her er det ikke slik kjempemykje bragder vi har å gå gjennom, og i hvert fall ikke har å stå og svare for. Så det blir ganske enkelt. Vi har jo fartet gjennom veldig mye utstyr her da. Vi har jo gått ifra på det med, ja, hva de har hatt inn her egentlig da. Vi har da hatt case, to forskjellige setorer, internasjonal, Fiat, New Holland, Femt, ja det er så mye, Butcher, masse Ferguson 35, vi utnyttet loven til litt parkering til utstyr på, her står jo for øvrig Fiaten og godgjørser, og vi har presset litt, vi har slått litt, vi har laget egne jorder, dette mappet her er vel det eneste mappet som vi faktisk ikke har, redigert så mye på selv, holdt jeg på å si, med den der for å lage egne veger og slik. Det er minimalt. Så har vi gått med gårdslammaskin. Vi har tatt med oss graset i en slik skuffesak på traktoren, som tok med seg graset som ikke brukte pick-up-vogn. Det var jo når jeg her da. Jeg ville jo prøve å lage litt annerledes og litt slik trøblete, litt gammeldags opplegg. For deg som bor på bygde Norge og har vært mye på innomtiden, vet hva det innebærer. Så mye arbeid hos skyden har det ikke vært, altså det har manglet en del inputs på spillet, dette har jeg jo pratet om før, så men bortsett ifra det, hvis du ikke er et av deg som vil, enn må spille med kyr, kan du for eksempel bruke gris eller sau, så slipper du det der med den missing linken til helm. Med presset helm, til deg som man kan løfte og stable selv. De ble bare sett hit. Vi har jo prøvd mye rare måter med å få gjort helm. Denne her ble jo veldig godt likt til alle, så denne her skal få komme att i fremtid. Vi har selvsagt hatt inne Avanten. Vi har til og med hatt plentraktor, så vi har jo klyft plenene våre her. Og stussa, nå ser det ikke slik ut, men vi gjorde det for ikke så lenge siden. Og vi fjernet de buskuten som stod i skråningen her. Bare for å pynte litt ekstra opp da. Vi har jo, jeg prøvde å være flink i starten med å parke utstyr, men som alle vet, jeg sklir ut. Så her er jo plentraktoren da, veldig ordentlig sak. Fått gode tilbakemeldinger på den, og folk har brukt den mye, men jeg tror det nå der og der, ta inn en merkelig grunn, har forsvunnet. Jeg tror det har vært erstattet med en annen. Så jeg skal sjekke litt ut på den linken. Denne her er her. Jeg har fått veldig mye tilbake spørsmål om hvorfor denne ikke er linka. Jeg hadde meint meg til å si det før, men jeg glemte det. Den er bugga, så derfor så har jeg ikke linka den, og derfor har jeg ikke brukt den her heller. Fordi at det er noe spesielt med den molden. Jeg vet ikke hva det er for noe, så derfor jeg har ikke linka den. Ellers så har vi jo gjort litt skogsarbeid med den vi høgde selv. Da var vi oppe her, fikk selte under timmeret. Så her er det jo salgspunkt da, for tømmer. Så det er veldig greit, og det var faktisk velfungerende med. Inne gjennom her, vi gidder ikke gå langt, men vi har jo vært her bort gjennom her da, og høsta inn, holdt det på å si, slege gras, og da var det vel faktisk høy vi lagde det til, og kjøle inn med den der butcher pickup-saken. Flott gjorde det, men mye svinger og kriker og krukker, som kanskje gjorde det til å være litt vanskelig. Og ja, gjøre det ordentlig da med alle strenger og slekke. Så som man ser, veldig, veldig fint map. Jeg synes dette her er en veldig fin gård, slik sett. Du har jo god utsikt, du ser langt, og ja, ryddigt slik sett. Men det er bare så synd at det er punktet som er skulle så gjerne ønske at det var her, at det manglet. For ellers hadde dette her vært en kjempetopp serie å kjøre kyr og slekk på.
Her er det jo litt rot ifra da jeg prøvde å siste greia med å få gitt helm til kyden. Her setter vi oss opp et lite verksted, bare for å ha som en lettvint kunne redigere litt på traktoraten. Det var egentlig veldig kjekt å ha, så det skulle egentlig sette opp fra starten til. Her er det jo en av de traktoraten med da. Den Samen, Same Explorer, dette med var en veldig kul traktor. Fint til sitt bruk. Deutsch, selvsagt, det ble jo med, DX631, veldig ålreit den med, den fikk jo veldig god bruk, vi brukte den mye. Vasspunkt setter vi opp, pick-up-vogna våres, høyloft, selvsagt, og her står jo den V-grulla. Ellers så her er den butcheren med den pick-up-vogn-saken på. Vi har hatt masse ferger som kunstgjøsselspreder. Vi hadde den videre greia som vi ikke har brukt, men det kommer tilbake satt på. Det kommer faktisk tilbake satt på Shamrock Valley. For det har vært litt spørsmål rundt det. Så har vi da sett opp litt forskjellig da, i bakker og litt her og litt der da, med påfyll på flytende gjøssel slik som vi gikk forbi, og så er det oppi der så har vi jo for ja, såutstyr og diverse. Her var det jo et jorde som vi pløgde opp da, og gjorde dem til grasjorde for å få mer ut av det. Vi klifte det en gang, men jeg synes det var jo et helt innenfor jordet. Og pluss at vi selgte da i helmbunten at den så lå der da. Jeg parkerte at den henger der til den butcheren, fordi at jeg trodde vi fikk et henger og et butcherlass, men det ble bare et lass på butcheren. Viar, for å si det slik. Da er vi vel borti her da. Her har vi jo vært en del. Har vi noe vi kan jukse oss til å besøke borte her, tror du? Det ser nesten dårlig ut. Jeg skal komme meg borte. Da er vi her. Her med står det en del utstyr ut hos da, både med presse og sprøyta våres, pallegaffel med trepunkts overgang, og inne her så står det blant annet en henger, tror jeg. Ja, og så samplingmaskinen da. Den brukte vi jo med, vi alle hukser jo det flotte jordet våres som vi hadde bort på her. Vi kommer ikke til å gå helt bort dit i dag, for vi har vært der så mange ganger, men bort på der drev vi med opphold. Der ble det jo da slik det der agrikulturelt jordet som hadde på det med busker og vete. For øvrig veldig artig tetak. Jeg synes det ble veldig bra det jordet, så jeg har lyst til å fortsette å lage litt sleke. Som jeg får se hva jeg finner på i fremtiden. Kan nok hende gjøre det på litt andre måter og få litt andre vrier. Dette jordet her var jo for øvrig styggbratt på den siden her, som de kan se nå. Når vi ikke sitter i noen maskineri, så er det ganske god stigning her altså. Så her var det morosamt å på det med presse og høste inn en treske. Så veldig, det er veldig bra slik sett dette mappet her. Du har egentlig alle mulige jorder. Du har flate fine jorder, du har bratte skakke jorder, du har smale vega, du har egentlig vega som nemmer seg norsk vegstandard utrolig. Til og med så dårlig at du kjører til, så det er sånn nemmer du kommer med norsk vegstandard det. Ellers så dreier vi jo på oppi her da. Her var det da det todelte jordet våres. Sette potet på den siden her, noe som vi tok opp med den potetopptakeren som vi ladet opp på bakken, som vi måtte ta det at. Det gjør litt på grunn til det at jeg synes det var veldig ålreit, fordi at det minte meg om slik som det var før i verden. Jeg fortalte jo dette der, at jeg er jo til den som har vokst opp med å være med i potetopptaking, og da var det jo at vi måtte være med, fordi at potetopptakeren ladet på bakken, vi måtte være med å plukke opp i slik som det er kallet for head-up-kasser, en gildebakker da, og plukke tå på jordet. Vi hadde ikke muligheten til å legge inn og bokse, så da ble det traktor og lasteapparat og rett i henger. Men jeg synes det var underholdningsverdi i det med. Veg fikk vi laget midt over jordet, slik cirka. Jeg tror det ble ganske senterert. Og så var det da selvsagt solsikke på den siden her. Dette var jo noe av det siste vi gjorde faktisk. Og jeg synes det slik overalt ble veldig innenfor det da. Veldig ordentlig.
Her står det jo at Butcher, og her står det at Satorn, som lånte til han gammelen. Det er slike ting som, det blir ordnet opp når man er ferdig med serien, han skal få av traktoren sin. Utstyret det blir ryddet på plass, fordi at vi skal jo som sagt videre, og da er det neste mann som kjøper gården som må dra utnyttet det utstyret Mø har kjøpt, og ikke minst oppgradert til. Ellers så er det jo til dette mappet her at det er litt omgjort på ting som de kan se, det går ikke annet å gjøre som du vil her. Fordi at nå er Mø faktisk på butikken. Men, som de kan se, han kan ikke hoppe att og fram som han vil, fordi at det er et annet map som er oppbygd, som de kan se. Så det er liksom ikke så veldig lett å så hoppe imellom. Men det jeg egentlig ville her da, nå er vi jo faktisk borte på butikken. Her har vi jo vært et tolvtals ganger, men ser det greit nok slik som det er her. Dette er en hovedgrunn til det at jeg ikke har via gjort så veldig mye her på butikken, er på grunn til at dette her er jo, ja, det er ikke så lett å komme seg til og fra, men en veldig grei plass, her er det jo ferge, litt boksete til laget, men helt innenfor. Og vi var jo her, jeg lurer på, hvis vi visiter den, hvor er det vi havner den da? Nei, så her du, her vet du, vi fikk komme til bensinstasjon, det var ikke verst. Statoil var det ikke da? Jo, det er det, Statoil, ja. En Circle K, som det heter i dag. Veldig billig på det med bensin og diesel her, synes jeg. 2 kroner literen er ikke mye. Her var mine om. De hadde vært på butikken og handlet litt, og hva som kjøpte seg pølse og litt kaffe. Jeg lurer på om det er den Statoil-stasjonen som har disse to utedassaten der. Her kan dere sitte i stereo og lyd på do. Ellers så var vi jo oppi her. Jeg lurer på om vi kan ta snarvegen, så bare går vi over her, og så skal vi være på der den siste plassen vi egentlig var og leverte fra oss. Det er jo samme bonden her, for oppi der så har han gris. Så han kjøftet oss potetaten, solsikka og veta. Og det vi hadde hatt i helmbunter, så kjøfte han med. Dette huksa de kan alle, da er jeg dumma meg ut, og buntaten forsvant nedover her, for jeg hadde merkt meg til å legge det oppe der. Men det ble mye ryddigere, mye bedre å få lagt det der. Han skulle dekke dette selv, så det er ikke noe vi trenger å tenke på, at dette fortsatt er udekket. Så, ja, jeg synes dette her var veldig ordentlig. Selvsagt, så jeg anbefaler jo folk til å se serien, hvis at dere kan vil se se litt mer til alt som har vært gjort og slike ting. Mappet er veldig fint, selv om det har sine mangler. Så om jeg anbefaler å spille på det, selvsagt gjør jeg det. All kreds til han som lagde mappet. Oppegående var det et person som har gjort sitt beste. Så kjør på, spill på det, bruk det, ha det moro. Det er jo et, som sagt, flott norskt map. Så det. Så, da var dette her siste episode på Coast of Norway. Litt sørgelig og trist, som sagt, men veldig ålreit. Neste map som tar over her, det kommer ikke med enda. Det får de kan vite når dagen kommer at vi skal til med det nye mappet. Der har de kan mye å glede de kan til. Jeg har søttet meg ned og gått igjennom og jobbet og sett muligheter. Så etter de mulighetene jeg har på stående fot for øyeblikket, så har jeg vel treffet de fleste spikeratten pugge. Det blir jo et rollespill, rolle-survival-spill. Så der skal vi starte egentlig med 2 tomme hender. Vi skal starte i det små. Vi skal prøve å jobbe oss opp, vi skal prøve å få på oss et rykte, fordi at du kan jo jobbe på et rykte her inne på Farming Simulator. Hvis du går igjennom og bruker alle jobbaten som egentlig er ute, så kan du få et gøtt omdomme og gøtt rykte og så videre og videre. Så får vi se. Gjør vi det rettikt, så kommer du jo poppen opp på skjermen her da, fordi at jeg har ikke gått igjennom dette der og der, så jeg har ikke tatt noen til deg prestasjonaten. Og prestasjonsvarsel er det jo her på Farming Simulator, det vet vi alle. Så da tror jeg bare deg at jeg vil ønske deg en fortreffelig helg. Kos deg kan. I morgen er det jo Shamrock Valley ordentlig oppstart. Da skal vi begynne å høste inn, styre på. Det skal skje mye på det mappet i morgen. Så der er det verdifullt å følge med. Kvellingen klokka 7. Da er vi tilbake satt på Construction Simulator. Der er det litt forskjellig med drømme der også. Helt innenfor. Jeg tror det skal bli ganske morosamt og så følg med.
Jeg tror det er best å si det slik. Så det, nei, men nå skal jeg ikke sitte og dra mer tid ut, altså. Jeg er så flink til det, så nå er jeg på tur alt, vet du. Nei, vet du hva? Jeg tror jeg bare sier det slik, at frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så sjås vi da. Ha det bra, da.